Ja, blant alle ribbene her på Cannes er det en ribb som skiller seg ut. Og det er Sito XR7, som hun har vært og prøvekjørt. En båt som er ganske annerledes. Den har ingen svær konsol som du ser her. Den er helt åpen, og i tillegg til det så sitter du spennet fast i Ullmann-seter med setebelte. Og ja, Rino Berntsen beskriver det litt som å kjøre motorsykkel. Du føler vinden, du føler temperaturen, du kjenner luktene til havet, og det kan jeg sannelig si meg enig i. Det var en veldig visceral opplevelse, veldig sanselig opplevelse, og dæven, det var en, litt av en kjøretur. Altså, det var helt annerledes opplevelse enn man vanligvis har når du står i en ribb da, og må holde deg fast, eller sitter på sånn jockey-sete, hvor du spretter rundt. Her så var du spent fast, og det gjør jo at du kan kjøre båten mye hardere enn det du vanligvis gjør. Det var helt vilt. Og Rino regner med at sånn som vi kjørte nå, så er det ca. 10-11 G i skråget. Der når vi kjørte på Harise, var oppe i nesten 50 knop i ja, halvannen meter bølger. Og det var en nærmest absurd opplevelse. Fordi selv om båten, du kjente kreftene i skråget, så kjente du ikke kreften i kroppen, og det er da Ullmann-setene som gjør da. Og i tillegg til det, så denne båten med sin lav profil, du ble nærmest motsatt fartsblind. Når jeg selv kjørte båten, så ble jeg overrasket av at farten ikke var høyere, og Rino forklarer det med at det er veldig lave tuber på siden, og du får en veldig sånn nærhet i vannet da. Å kjøre den båten her var en veldig uvant opplevelse. Du sitter og kjører og har hånda på et armlene. Og du har dermed veldig god kontroll på gassen. Og eneste negative var kanskje vinkelen på dashbordet, kan vi kalle det. Den var litt vinklet opp, så i sollyset så var det ikke så lett å se på plotteren. Men ja, mitt inntrykk er at det er ikke båten du setter begrensningen her. Det er hvor mye man selv tør å gi gass. En helt vill opplevelse, en helt vill båt, og ganske elegant og fin også, så jeg tror vi vil se flere av disse i skjærgården fremover.